Ja. Morten, klarer du å holde masken? Alltid. Ja. Så, gratulerer. Det var, jeg er verdensmester i å holde masken. Gratulerer med laget forresten. Jo, det var en litt dårlig start. Ja, og jeg tror jo det vi kan spille bedre enn vi gjør. Mm. Det er mye LSK i dag, og mye energi på å holde kontroll på dem. Også, men vi har guts og attityd, som noen ville kalt det. Og vi vil mye hele tiden, og for, det var jo helt avgjørende liksom, på fortsettelsen på dette, at vi kommer ut av det som vi gjør. Ja, veldig bra. Ikke så mye publikum som vi håpet på grunn av været, men det er en sånn. En kjempeopplevelse. Gleder oss til neste helg. Dette er kjekt. Ja, nå intervjuer du deg selv nå. Nå snakker jeg med deg. Du både spør og svarer. Det blir kjempekjekt. Det blir kjempekjekt. Vi gleder oss til dette. Den er greit. Da står vi her rett etter kamp med Erika. Jaggu gikk det ikke. Ja, fytti grisen altså. Jeg bare unner laget så jæklig det resultatet i dag. Altså, jeg er misfornøyd med hva vi liksom går ut og viser første gangen. Så går vi inn i garderoba og vi er liksom den stemmen. Vi må faen meg trykke til, skal vi henge med? Og i andre gangen så bare funker det bare så juling. Altså. Det var dette du sa før kampen, at det var viktig å trå til. Stå på og drit i alle andre, bare vise selv. Men nå er vi med videre, og vi er mer med i kampen om medalje noensinne, så fytt grisen, nå gleder vi oss til neste helg. Gratulerer med dagen. Gratulerer med seieren, Lisa. Takk. Fortell litt om andre målet, seiersmålet. Nei. Husker du litt alle? Ja da. Jeg presset ut, og så vant det ball, og så bare løp jeg. Og så skjøt du? Ja. Det var deilig? Ja, det var helt fantastisk. Ja. En viktig scoring? Ja, utrolig viktig. Nå ligger vi jo rett bak Lillestrøm. Veldig bra. Gratulerer med dagen. Takk.